Så jeg har ikke sparet godsakerne til sist. Først en liten praktisk opplysning. Det var noen som har glemt skoene sine på et nachspiel i går etter festen hos Oslo Unge Høyre. De kan hente den bakers hos meg etterpå. Så, kjære kamerater, tusen hjertelig takk for invitasjonen. Jeg er glad og jeg er stolt over det konstruktive og gode samarbeidet som er mellom de ikke-sosialistiske ungdomspartiene. Jeg er overbevist om at det arbeidet vi ungdomsparti har gjort oss imellom de siste årene, og som vi skal gjøre frem mot valget i 2013, er den avgjørende faktoren for at vi skal få en borgerlig regjering om vel 15 måneder. Men FPU og Unge Høyre er enige i veldig mye politikk. Dere vil riktig nok ha konge og tydeligvis verneplikt, mens vi vil ha cannabis. Men retningen av hvordan Norge skal utvikle seg, er vi stort sett enige i. Men utenom politikk, hva er det da egentlig som skiller en FPU-er og en ung høyremann? Jeg tror det er mer myte enn fakta. Og når jeg fikk vite at jeg skulle hit, så begynte jeg å tenke på hva smoking-skjorte jeg skulle ha til festen i kveld. Så jeg spurte Per Joakim på en bursdag vi var på, hva egentlig er dresskoden på lørdagskvelden? Så sier han dress. Så sier jeg, ja, jeg skjønner jo det, men kjører vi smoking? Og han svarte, nei, er du gæren? Når jeg kom til Dakka sitt landsmøte, så følte jeg meg helt underpyntet, fordi alle brukte dress på møte og smoking på kvelden. Så kanskje ikke det er så veldig stor kulturforskjell allikevel. Men til tross for kulturforskjellen, tilsynelaten ikke er så stor, så er det ingen hemmelighet at FRP-ere er glad i øl, og at høyrefolk er glad i champagne og vin. Og her om dagen så kunne VG skrive at ølsalget har stupt de siste 4 årene. Men siden jeg kommer fra et parti som har relativt enkle løsninger på komplekse problem, så må jeg innrømme at den enorme høyrebølgen har medført et par problem. For det er ikke rart at ølsalget har stupt de siste 4 årene, når vi har gått fra 30% FRP-ere til 30% høyrefolk i dette landet. Men fra spøk til revolver. En annen likhet mellom FPU og Unge Høyre, det er noe med våre ledere og formenn. Det er ikke at vi har en innvandrer fra Sogn og Fjordane som leder, men at vi nylig har fått en ny leder etter at Ove Vanebo har sittet 4 år. En ny æra blir det også i Unge Høyre, etter at Henrik går av og Per Joakim blir leder. I denne anledning så vil jeg overrekke en hilsen fra vår nylig avgåtte formann, Ove Vanebo, som har sittet som formann hos oss mens Henrik har vært leder. Og jeg vil sitere. Jeg vil takke Henrik for de 4 fantastiske og konstruktive år som Unge Høyre leder. Henrik har vært en god politiker, konkurrent og venn, som jeg alltid har kunnet hatt en åpen tone med. Til tider har vi også vært så ærlige at det kunne fått oss begge sparket ut av politikken. Som en gest ved din avgang vil jeg slette SMS-meldingene jeg har fått av det, som får korrespondansen i Audun Lysbakken-saken til å virke som et barneselskap. Jeg ønsker det. Jeg ønsker deg lykke til med det du måtte finne på, og jeg er sikker på at vi ikke har hørt det siste fra deg som politiker. Vi tar en pils etter landsmøtet. Du har grunn til å ta en velfortjent feiring i kveld etter en trolig innsats. Husk å drikke mye og sove med måte. Sitatslutt. Jeg vil på vegne av Fremskrittspartiets ungdom takke for den strålende jobben du har gjort som leder i Unge Høyre. Og der er selvfølgelig på sin plass overrekkere en champagne. Du må stå. For samtidig som at du har gjort en god jobb for Unge Høyre, så har du også gjort en utrolig god jobb i å samle den borgerlige ungdomspartiet. Og på den måten har du også gjort en veldig god jobb for FPU. Og siden Fremskrittspartiet på mange måter er partiet for billig sprit, så skal det bare mangle at du får en flaske med billig sprit fra FPU. Og sist, men ikke minst, så må jeg også si at vi i FPU er også villige til å svelle noen kameler. For til tross at vi er for billig røyk, så har vi faktisk la være å kjøpe denne 20-pakningen her på taxfree-en, fordi vi vet at Venstre vil gjøre det ulovlig. Så vær så god.
Så vil jeg ønske Per Joakim lykke til når han blir valgt. Lykke til i det prosjektet vi nå skal gå inn i. Prosjektet om å få en borgerlig regjering. Prosjektet om å fornye Norge. For vi trenger en ny regjering. Og i dagens BA så tar stortingsrepresentant Kjersti Toppe til ordet for å forby kartongvin. Dette den samme dama som tidligere tatt til ordet for solariumsforbudet, for å forby vinomtaler, barnefotball og salg av smertestillende i dagligvarebutikker. Og Senterpartiet i Bergen har foreslått Kjersti til gjenvalg som første kandidat. Men sånn dere kjenner byen mellom de syv fjell, så høvler Høyre sammen med Fremskrittspartiet over sosialistene og tupper Toppe ut av tinget. Kjære venner, vi trenger en regjering som setter enkeltmennesket i sentrum. En regjering som ser hvert enkelt individ, og ikke bare det kollektive og det gjennomsnittlige. Vi trenger en regjering som vil ha valgfrihet i skolen. En regjering som gir foreldre og elever mulighet til selv å velge hva skole de skal gå på. En regjering som sier at elevene selv skal få velge om de vil lære sidemål eller ikke. Kjære landsmøte, vi trenger en regjering som tror på at skolene selv, og ikke kunnskapsdepartementet, kan utvikle seg til å bli verdens beste skole. Vi trenger en regjering som gjør at det lønner seg å jobbe fremfor å nave. Vi trenger en regjering som tror på at enkeltmennesket klarer å forvalte sine egne hardt tjente penger. Kjære venner, vi skal gjøre det like vanskelig å få trygd som det er i dag å få en skjenkebevilling. Tusen takk for informasjonen igjen. Dette, kjære venner, det er prosjektet vi skal jobbe frem mot for å få Siv og Erna inn i regjeringskvartalet. Tusen takk.